Yes, da skal vi straks ha en Q&A, men før vi gjør det så skal jeg bare kort gå gjennom mine tanker som fra et lytterståsted, min tanke om, Frontline. Og da vil jeg se ditt historisk perspektiv og ta og dvele litt med dagens marked for Frontline. Frontline har en stor aksjonær, og det Jan Fredriksen. Det betyr at det er på godt og vondt et selskap som styres av en eier. Det behøver ikke være noe problem, tvert imot kan det være en stor fordel hvis vedkommende er blant de bedre til å allokere kapital. Og i min verden så er Jan Fredriksen, som er 75 år i dag, på samme måte som mitt store forbilde Warren Buffett, en av de aller beste i verden på å allokere kapital. Altså, begge har nærmest på egen hånd bygget opp en imperium fra scratch til uante proporsjoner gjennom teft, hardt arbeid og tålmodighet. Mens forsikringsselskapet har vært motoren i Warren Buffetts Berkshire Hathaway, har utbyttene i Frontline vært motoren i Fredriksen-systemet. Min påstand er det at uten utbyttene fra Frontline, som på totalt har vært på 6 milliarder dollar, så hadde Oslo Børs vært en fattig børs. Altså, det hadde vært en børs uten selskaper som Golden Ocean, Cedar Larcher, Flex LNG, Avance Gas, Northern Drilling, og ikke minst Mowi, som har en markedsverdi i dag på 120 milliarder norske kroner. Altså, det vil si at dette er selskapet som direkte eller indirekte er bygget på utbyttene fra Frontline. Frontline fyrer i dag på alle sylindre, slik jeg ser det. Og de ble kickstartet i 2015, da OPEC valgte å oversvømme markedet med olje. Tilbake til tidlig 2000-tallet, slik jeg ser det, for å finne tilsvarens impulse. Og de impulsene ble den gang drevet av at Kina fikk innpass i WTO. I dag er det USAs oljeproduksjon som har eksplodert etter finanskrisen, som er den største drivkraften i markedet. Og dette er en trend som med stor sannsynlighet, slik jeg ser det, vil fortsette. Og det er fordi at dette er den eneste måten for USA, den mest naturlige måten for USA, hvis sitt langsiktige mål er å forbedre handelsbalansen. I tillegg så har det jo sånn at Saudi-Arabia, som er bak USA, den største produsenten av olje i dag, de skal børsnotere sitt statlige oljeselskap, Saudi Aramco. Det betyr at de er i en situasjon nå hvor de neste 2-3 årene er avhengige av å holde støtte opp om oljeprisen og holde den på respektabel nivå. Dette vil naturlig nok gi økt eksport av olje fra USA til Asia. Og sånn er det. Økt frakt av olje fra USA, det gir lengre fraktrute. Og lengre fraktrute gir tilsvarende økt etterspørselstonnasje. Så mitt take som analytiker, så er Frontline i en situasjon i dag som er veldig, veldig fordelaktig. Og det kan, de underliggende markedet kan minne veldig mye om det markedet som vi så på tidlig 2000-tallet, i forkant av en periode med stor utbytte fra Frontline. Yes, Robert, da er vi klar for Q&A. Nå har jeg noen spørsmål som jeg gjerne vil ha svar på. Utbytte er et viktig tema i Frontline. Det er essensielt. Kan du, altså, Frontline har vært eventyr i så måte. Selskapet har betalt ut 6 milliarder dollar i utbytte. Kan du fortelle litt om utbyttepolitikken i Frontline? Jeg synes, da du ser på det historiske, som du sier, vi har betalt ut 6 milliarder dollar, cirka 4 har vært cash, og 2 milliarder har vært utbytte aksjer. Så, og så ser vi også på gruppen, og Jon Fredriksen-gruppen,
toppen. Du finner vel knapt noen som har bygget noe i norsk historie som det. Du var inne på også tidligere med de forskjellige selskapene i gruppen og verdiene som skapt. I Frontline så har man alltid vært, og man alltid aksjonærvennlig. Å investere i Frontline, det det samme som investere på samme betingelser som Jon Fredriksen. Og det er det nok ikke mange rederier der ute som kan si. Der pleier det å være forskjell på de som styrer og de som er aksjonærer. Så det at der er det svært aksjonærvennlig. Som jeg sa nå på markedsgjennomgangen, så tror jeg at inntjeningspotensialet til Frontline er formidabelt fremover. Nå har det vært tøffe kvartaler, så spesifikt hva som skjer fremover vil jeg adressere på Q3-prestasjonen i slutten av november. Men det jeg kan si er at vi er posisjonert for å betale ut gode utbytter, og det forventer jeg at vi kommer til å gjøre fremover. Bra. Du, Frontline, 70 skip, over 70 skip. Hvor viktig er flåtestørrelse i denne bransjen? Altså på nå med den størrelsen vi har, så er det klart det at sånn som på Suezmax nå, så har vi en god size. Så det er viktig. Men å komme i en sånn posisjon hvor man er så stor at man faktisk kan sette, være prissettende i markedet og sånt, det er flåten for stor til. Så jeg vil si det at med den størrelsen vi har nå, så er det svært positivt, fordi at med mer båter og med det lave break-even vi har, så er det høyere inntjeningspotensialet. Så størrelse er viktig for å være i et marked, og vi er da i tre markeder, og vi har nok størrelse i alle tre markedene, det vil si VLCC, Suezmax og Aframax. Ja, og størrelse er jo, altså, hvis de som har fulgt shipping-industrien, altså, størrelse er en ting, men samarbeid med konkurrenter er jo en annen ting. Altså, konseptet med å ha med shipspools og samarbeid med konkurrenter, hvor går grenser for sånne type samarbeid? Nei, der går grensen på, og som du sier, så har vi i Frontline har vi vært involvert i dette, og dette på flere, for øyeblikk har vi ingen sånne avtaler, men grensen går på et sted mellom 10-15% av verdensflåten. Så du har ganske mye å gå på der. Nettopp. Du nevnte Costco i presentasjonen. Costco er jo et av verdens største shipping-selskapet. Den er kontrollert av den kinesiske stat. De har over 1000 skip, blant annet 120 tankskip. Etter finanskrisen gikk de fleste innen shipping konkurs eller forlot sine forpliktelser. Det gjorde ikke dere. Kan du si noe om hvordan dere tenker når det kommer til det å ha inngått forpliktelse i denne bransjen? Nei, altså dette med å holde gående og ikke gå konkurser. Så det, hvis du ser på de forskjellige redere rundt omkring, så er det ingen som har den historien som Jon har. Altså han har nå holdt på i 55 år, og alltid, ingen man har avtale, så er man bunnet av den, og man skal ha et godt rykte. Jeg vil si at Frontline er blant de absolutt beste der, og vi oppfører oss ordentlig, og ja, vi forsøker å få mest mulig betalt for skipene våre, men vi gjør det på en ordentlig og ryddig måte. Så kundeforholdet våre er jo bygget, altså det er bygget over flere tiår, og vi har svært sterke relasjoner, og det er jo en av de tingene som setter oss i en god posisjon. Ja. Du, IMO 2020, altså alle snakker om, altså dette er reguleringen som nå trer i kraft, nye reguleringer trer i kraft nå ved nyttår. Altså shippingindustrien, den er jo strengt regulert allerede. Det er hensyn til miljø og sikkerhet for ansatte. For Frontline sin del, vil det være en fordel og ulempe om shippingindustrien var enda strengere regulert? Absolutt en fordel. Altså det er ikke noe tvil om. Og vi ser det i mot 2020, som du sier. Vi skjønte ganske tidlig at det var mye spekulasjon at vi ble utsatt og sånne ting. Vi gikk ut fra ganske tidlig at det ikke kom til å skje, og posisjonerte oss da gjennom skrøberselskap, gjennom andre ting, men den beste posisjonen vi har i forhold til dette er jo flåten vår. Med den mest moderne 3,9 år gjennomsnitt, så vi har jo nesten bare så det vi kaller ekobåter eller båter med økonomisk drift, og vi følger alle regler og alt sammen der er under kontroll, og videre utvikling her mot strengere krav, da vil vår flåte stille veldig sterkt, så det vil være positivt for oss isolert. Nettopp, så dette det er en langsiktig strategi av å ha en ny flåte, eller Absolutt. Den som er mest effektiv. Handelskrigen må vi touche.
Og den er utfordringen for de fleste, spesielt for bransjer som er avhengig av handel, som man flyter fritt. Costco, som vi snakket om tidligere, det blir ny lov for amerikanske sanksjoner. Trump sørger for en alene at 120 tankbåter forsvant ut av markedet. Ratene det tok av, som vi har sett, fraktraten kan i teorien gå til himmels, men i praksis så kan det ikke det. Hvorfor er det sånn? Nei, altså for først av handelskrigen, altså det er helt klart at oss som gruppe, og det vil si spesielt på Tørlast, har det gitt utfordringer. Nå begynner det markedet bli mer balansert, helt klart. På tank, så i forhold til kinesisk import, så har den gått ned en del. Så den negative faktoren er allerede priset inn. Mm. Så for tank er det nok mindre konsekvenser, vil jeg si. Men på sikt her så tror jeg volumet kommer tilbake, og som du sier, Costco mange skip ut, men jeg tror det er veldig viktig å se på det totale bildet, og at Costco i seg selv, det var ikke det som er grunn for de gode fraktratene. Det var alt var klargjort for at det skulle bli bedre, og så kommer den overraskelsen, og da går optimismen i taket, og vi ser at befrakter, så jeg jobber selv som befrakter før jeg begynte å jobbe for Jon, og da var det om å hvis fraktratene går, så det om å sikre seg skip. Og det skjedde da i galopperende fart. Og da går ratene, og så hvis du ser på antall dealer eller avtaler som faktisk ble bekreftet i perioden, så var den relativt lav. Og så kom man ned på mer normale nivåer, og så begynner ting å fungere igjen. Og det er, altså frakt kan drepe en arbitrasje. Det sier seg selv at hvis frakten blir for høy, så vil ikke raffineriet tjene penger, og så vil ikke oljen fraktes. Men jeg tror at der det nivået hvor frakten dreper traden, den er ganske høy. Jeg kan ikke sette et tall på det, men at verden kan leve med VCC-rater på 150 og 200 000 dollar over lengre perioder, det har vi sett historisk over hele kvartalet, og det tror vi vil se igjen. Og det er litt fordi at verden er så avhengig av denne transporten. Absolutt, ja, absolutt. Ja, ja. Du snakker om at flåten til Frontland er den yngste i blant sammenlignbare selskapet, eller børsnoterte i så måte. Skipenes design og motor, effektivitet, det blir stadig bedre. Teknologien går fremover i denne bransjen. Ja. Har den utviklingen gått enda fortere i det siste? Og hvordan påvirker dette et levetida på et skip? Jeg vil si at ser man på våre VLCC-er, så er de som brenner mest er omkring 70 tonn på normal fart, og så er det de som har kommet de siste årene, er nede på 45-50. Så det er stor forskjell i forbruket. I forhold til skrog og sånn, så har det vært noe fremskritt, men relativt lite. Så det er motor det går på for det meste. Nettopp. Og så orderboken, som er jo veldig viktig, for det korte bildet, for å kunne dra nytte av å være i spot og dra nytte av et perfekt marked. Den er lav, altså 2021-2022. Det er ikke gjort noen særlige bestillinger. Det kan være ulike årsaker, kanskje for eksempel frykt for global nedtur, eller flere faktorer. Men hvordan er det sånn at, og da vil jeg gjerne at du skal dvele med historisk perspektiv, altså hvor lang tid tar det fra det du ønsker å ha en ny båt til du har inntekter på den? Ja, altså det er jo, som vi også så på i prestasjonen, at dette med flåten, den er jo, altså jeg har sagt nå at i flere år, at flåteveksten, that's our poison. Altså det har vært svært vanskelig, vi har visst at vi kom inn i dårlige tider, fordi at flåteveksten var så stor. Og det som skjer nå er at ting er mer balansert, og så er det også at tilgang på kapital er vanskeligere, finansiering er vanskeligere, heldigvis ikke for gruppen til Jon, men for andre så er det vanskeligere, så det bestilles mindre båt på grunn av det, og så er det også en del skip som leveres i 2020 som er til salgs fordi at det er kontrahert på lave nivåer, så det er en gevinst som kan tas, og med den markedsutsikten som er nå, så har man valget mellom en levering i midten av 2020 eller i midten av 2021, så vil man da ta og kjøpe da en båt som leveres i 2020. Så det betyr at jeg tror at du må få de båtene som det vi kaller resalg, det vil si at båter som er kontrahert og under bygging, de vil måtte omsettes før vi får mye mer ordre i 2021. Men skulle vi gått ut og kontrahert noe vi ikke planlegger, så vil vi fått levering i andre eller tredje kvartal, 21. Så det, i forhold til tankmarkedet, så er jo utsikten din, i forhold til, hvis du er positiv til utviklingen her, så er utsikten din egentlig begrenset av hvor lang tid det tar å bygge en båt. Så det er jo svært viktig, men jeg tror at
ordrebølgen kommer til å være lavere enn hva vi har sett I andre oppturer historisk, og at dette kan føre til at denne sykkel, som jeg mener en veldig sterk sykkel som vi på vei inn I nå, at den kan bli sterkere enn hva pessimistene tror. Ja, nettopp. Og lengre. Ja, og det betyr sånn, du trekker jo frem her, det jo tilgang på finansiering også, ja. Og gitt at det mye banker som involvert I shipping, så det et viktig moment, ja. Du, I dag faktisk cirka 40% av olje I verden via skip. Og resten går gjennom rør eller tankbiler eller tog. I USA så et marked som jeg veldig opptatt av, så fordelen litt annerledes. Så der har du 70% I rør, du har 4% på veien, og så 3% I tog og 23% I skip. Det en åpenbar trend i Nord-Amerika at transport via olje via tog øker. Så hvilke tanker har dere om de langsiktige linjene innenfor for oljefrakt? Nei, det helt riktig som du sier, det omkring de 40%. Så det faktisk, ser man på nøyaktige tall, så var jeg faktisk, da jeg startet sent i 14, da jeg startet I Frontline, så var jeg ganske heldig, for det var akkurat den perioden hvor OPEC, som du nevnte tidligere, økte produksjonen. Og det som skjedde da med den økningen, det var at vi gikk fra omkring 39% på kjøl til 43. Og det skjedde da I løpet av fjerde kvartal. Det startet litt I tredje kvartal, men fjerde kvartal 2014, Og så gikk da oljemarkedet I Contango og så videre, og så fikk da transportbehovet på skip økte veldig. Og det vi har sett siden da denne tendensen med mer Atlantehavsvolum til Asia. Ikke nødvendigvis mer på kjøl, men lengre reiser. Og jeg tror det at sånn som utviklingen så Asia, det definitivt hvor raffineriene kommer til å øke mest. Det ser vi. Største raffinerivekst på 40 år, Asia. Og det ikke noe som kommer til å endre seg. Jeg tror ikke Europa og USA kommer til å gå inn igjen på raffinerisiden med store investeringer. Og I forhold til exploration, I forhold til eksport, så det Atlantahavet som gjelder. Så sånn, altså disse tingene kan endre seg, men jeg ser ikke at dette mønsteret endrer seg med det første. Rørledninger, som du sier, det brukes utstrakt forskjellige steder, men det også kostbart. Altså fra Kanada til USA, så det $4.5 I frakt. Da, og hvis du ser på det på en VLCC, så tilsvarer det $9 millioner. Mm. Så det I forhold til samme volumet. Så det store tall der også. Russland også stor utbygging, men jeg tror ikke at alternativ transport kommer til å drepe forretningen vår med det første. Nei. Og hvis vi da har lyst til å avslutte med et spørsmål som handler om Kina og det initiativet Belt and Road, som skal stå ferdig I 2049. Selv om at jeg forstår jo det at det som skjer på kort og mellomsikt jo det viktigste. Altså det jo det som verdidriveren I et tankselskap I dag, det være bedre enn sine konkurrenter I det korte bildet. Men hvor mye tid har dere tilgjengelig, eller kan dere bruke på å se på lange linjer, hvilke konsekvenser for eksempel kinesiske tiltak vil få for sektoren frem I tid. Da det jo sånn at i 2049, når dette skal stå ferdig, da meg og deg 70 år. Så vi jo heldige, vi vil jo faktisk få et svar på det. Men I dag, hvor mye tid har du anledning til å bruke på sånne lange linjer? Vi kommer I 70 år, still going strong up, det det aller viktigste. Men altså, hvis du ser på de avgjørelser som skal gjøres, så bestiller en båt nå, så vil ikke jeg være bekymret for altså, jeg tror man har mer tid enn hva mange tror. Og jeg tror også dette med at alternativene og renewables og de tingene, det flott at det kommer, men det tar tid dette også. Og peak oil, altså når det liksom når toppen på oljeforbruk I verden, det ligger fremdeles langt frem I tid. Så jeg tror vi har den gode gamle dagse tankfrakten har en god del år igjen å gå på, og du får ta det over til på ditt forrige spørsmål, så det en ting jeg glemte å svare på, det var dette med levetiden. Den kommer ned, og det jo også da I forvør av dette at vi kommer til å holde på en god stund, men at levetiden kommer ned betyr også at vi må tjene mer penger I perioden selvfølgelig. Mm. Men nå mener jeg at alt ligger til rette for at vi skal gjøre det, og så skal vi bruke de neste årene her på å få returnert mest mulig verdier til aksjonærene. Ja, så bra. Vet du hva? Da tror jeg, Robert, da vi I mål. Og da vil jeg på vegne av Nordnet og meg selv, takk for tiden din og innsikten, Robert.
Det har vært en stor glede å ha deg i studio i dag. Og så takk til alle som fulgte.